Når bare solen skinner, er det vel knappast noen plass I hele verden som kan konkurrere med Stavanger. Skjønt de har nå tenkt oss å ødelegge byen med noen svære hus. Et som skal ødelegge Hillevågsvatnet, og et som skal ødelegge Breiavatnet. Og så har du alle disse svære krusbåtene som ligger og skjemmer ut om sommeren. Men når ingenting sånt der, og solen skinner, så er Stavanger bare vår venn I Norge. Ha en riktig god dag. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut, og utlovet som det.